Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. Denne episoden har jeg gledet meg til, fordi at jeg trenger en litt sånn lett boblejakke. Og det skal jeg rett og slett sy. Og jeg håper at du har lyst til å være med. Jeg har allerede laget en film om hvordan jeg tegner av mønstret og tilpasser det. Og til dette så bruker jeg altså Lutherlov-mønstret fra heftet som heter 311, og mønstret heter 275. Og den ser sånn ut. Jeg skal også være litt lur, og så lime inn bildet av meg i ferdig jakke nå med en gang, sånn at du allerede nå får sett det. Jeg skal sy, som sagt, i et boblestoff. Dette er deilig, og det er altså så mykt på baksiden. Det er glatt og fint på utsiden, mykt på baksiden. Og så er det en ganske så tjukk sånn vatt inni. Det betyr at når vi klipper og skal sy, jeg mistenker at det kan bli en del støving av dette. Og så skal jeg vise deg egentlig 4 forskjellige teknikker til hvordan du får lukket disse sårkantene etter hvert som vi syr. Det skal vi ta etter hvert, men jeg kan jo nevne det at det er altså at du kan siksakke de, du kan overlokke de, du kan sy på kantbånd på den ene siden, brette over, og sy først på den andre siden. Og den siste som jeg håper jeg kan benytte meg av, så jeg skal teste litt, det er at jeg har et sånn kantbåndsapparat som jeg kan feste på symaskinen min. Og i teorien da, så tror jeg at det skal bare sy rett gjennom, for der har jeg sydd tjukkelag før. Men det skal vi se, fordi at disse sårkantene vil vi ikke ha åpne inn i jakken. Jeg har nå laget 4 prøvelapper, så vi skal kante på forskjellige måter. Alle sammen har jeg sydd sammen med 2 lag stoff, for da blir det helt reelt i forhold til hvordan det blir inni jakken vår. Og dere ser problemet her, det loer noe helt forferdelig, så dette må vi få lukket inn på en måte. Og så vil jeg også at, altså nå er det jo 6 lag på hver enkelt søm, så dette må vi få stabilisert. Så jeg begynner med å siksakke, overlokke, kantbånd på enkel måte, og kantbånd med sånn quilt binder. Jeg begynner med helt vanlig siksak. Jeg kjører hvit tråd så dere ser hva som skjer. Jeg skal prøve den litt bredere. Skal vi se. Egentlig ta den så bred så du får den. For meg så er det 8. Er det det? Har jeg mer? Nei, da jeg har mer. 9 er det. Da tar jeg litt ned på stinglengden. 2. Det ble ganske bra det når jeg kom på utsiden av stoffet med nålen. Her hvor siksakken var liten så ble det jo litt sånn rufsete. Men her hvor jeg kom på utsiden, så ser det faktisk ganske greit ut. Så en bred siksak vil fungere her hvis du kan få den på utsiden. Den smale siksakken her oppe synes jeg bare falt inn i pelsen, og det hjalp egentlig ikke så mye. Jeg må si det at overlock i etterkant synes jeg egentlig er favoritten min, for det bygger ikke så tjukt, og det lukker inn alt som jeg ønsker å lukke inn. Nå skal jeg vise hvordan jeg syr på kantbånd manuelt. Jeg har klippet denne til 4,5 cm brei. Jeg legger den kant i kant. Sømmen min er jo her. Så velger jeg rett søm. Når jeg nå skal sy det til på den andre siden, så bretter jeg kantbåndet rundt, bretter det inn på seg selv, og så legger jeg det dobbelt sånn. Og da syr du enten fast for hånd nedover,
Eller du passer på at det ligger litt grann over den sømmen som du sydde i sted, sånn. Og da kan du velge om du vil sy på kantbåndet der, eller akkurat i kanten der. Skal vi se. Noe sånn. Ja, for det som faren, sånn som nå da, nå klarte ikke jeg å legge kantbåndet langt nok over, så det må du bare sjekke da, at du får kantbåndet langt nok over når du syr den andre maskinsømmen. Siste alternativ, og det jeg har lyst til å bruke, det en sånn quiltbinder. Dette et kantbåndsapparat som bretter stoffet i 4 av seg selv her, og som samtidig holder dette jevnt på plass i forhold til der hvor du skal sy. Da får ikke jeg det problemet med at jeg ikke treffer båndet på den ene siden. Så det jeg gjør, jeg holder litt i stoffet her, og så trekker jeg det bak og vrenger det inn. Og før jeg begynner å legge inn stoffet mitt, altså jakkestoffet, så pleier jeg å feste noen sting her. Bare for at den i gang. Og da det egentlig så enkelt som at jeg tar det jeg skal kante. Nå jo sømmen, den jo sydd fast her. Og så stikker jeg det inni her så godt jeg kan, og jeg pleier å bruke en pinsett for å styre det. For det som skjer da, det at da kantbåndet sydd fast på begge sider, helt jevnt. Dette har jeg brukt på jakken, men i etterpåklokskapens navn så kan jeg si det at overlock hadde funket helt fint, og den zigzaggen. Jeg har jo vist disse 3-4 faktisk måtene å så binde kantene inn i jakken på. Jeg skal bare si det at det jeg faktisk gjorde, det var jo det at jeg sydde på disse båndene. Jeg sydde de i hele jakkens lengderetning. Rundt ermene og skuldersømmene så brukte jeg overlock, og det kunne jeg egentlig gjort på alt. Hvis du velger å bruke sånne kantbånd, det blir veldig pent, så jeg kan jo anbefale det hvis du tar tiden, så vil jeg bare si at når du kommer ned til der hvor du skal brette, ikke sy det fast helt ned. Det gjorde jeg. Så jeg har fått det ganske stivt ned i kanten her. Her burde jeg stoppet på en måte 1 centimeter innenfor der hvor oppretten går opp igjen. Sånn at det ikke var noe på de, ja, nå går den jo helt ned og opp igjen, denne stive kanten. Og det samme i ermene. Hvis du kanter der også, så stopp før du kommer ned, sånn at oppretten dekker det, og da det skjult inni der. Ok, men vi fortsetter i filmen. Men godt. Det første jeg skal gjøre da, det å klippe ut alle deler. Og vanligvis så legger jeg alltid stoffet dobbelt, og så klipper jeg dobbelt. Men denne jakken består jo av både sidepanel og frontpanel og ryggen, så jeg ønsker at stripene skal treffe hverandre, og derfor så kommer jeg til å klippe ut en og en del, legge den tilbake på stoffet motsatt vei, sånn at stripene treffer nøyaktig og det blir like. Jeg ikke sikkert at det blir likt. Jeg har gjort dette før og kommet ut at det har blitt skjevt, men hvis jeg ikke gjør det sånn, så kan jeg garantere at det ikke blir likt. Så jeg gir det en skikkelig sjanse på å få stripene til å telle. Men da skal jeg gå i gang og klippe, og du kan få være med og se på. Jeg ikke sikker på om jeg skal filme hele klippingen, for da blir det en veldig lang film. Men jeg skal i hvert fall vise hva jeg mener der med at jeg klipper og snur og klipper på nytt. Og så skal jeg også sjekke hvorvidt jeg kan bruke nåler i stoffet og feste det. Og jeg mistenker at jeg kan det, for jeg har vært borti sånn stoff før, at det ikke blir noen merker etter nålene. Da kan jeg også feste delene med nålene, eller som jeg pleier å bruke mutre fra Biltema. Godt. Da klipper vi og går i gang.
Da har jeg forstykket mitt her. Og det jeg helt bevisst har gjort nå, det var å legge fronten litt inn mot en søm der, for her skal jeg jo sy fast glidelåsen. Så her tror jeg uansett jeg skal bare overlokke rett ned for at ikke dette skal fullstendig frynse seg i... Ja, dere ser. Det her kan være lurt å ha en støvsuger i nærheten. Jeg får ta det når jeg har klippet ut alt. Men nå skal jeg altså klippe ut den andre delen av fronten, og da skal jeg legge den speilvendt rundt. Og da skal stripe møte stripe. Og så se. Sånn. Der. Skal det bli greit? Der ser hvor mye vatt som er inni her, så jeg tror nok at denne her blir egentlig ganske god varm, altså. Og så er det jo et sånt type flisestoff, eller minki, eller hva det heter, som er ganske tjukt. Og så det ytterste helt tynt og glatt. Skal vi se. Sånn. Da er de to delene klippet ut, og blir speilvendt av hverandre, sånn. Da pakker jeg vekk en etter en. Vi har kommet til det punktet hvor jeg pleier å si at her er alle delene mine ferdig utklippet. Det er de ikke denne gangen, for jeg har sydd sammen halve jakken for å teste og se at dette funker. Så dette er halvparten av delene mine. Så jeg skal først snakke oss gjennom prosessen vi skal gjøre nå, og så går vi i gang og syr. Det eneste jeg ennå ikke har klippet til, det er kragen. For jeg vil vente til jeg har sydd sammen hele jakken, før jeg sjekker hvor lang kragen skal være. Så den kommer jeg til å ta ganske nærmt slutten, men før glidelåsen. Så jeg tenkte jeg skulle vise litt. Bakstykket, altså ryggen, består av 4 stykker. Det er 2 senterpanel og 2 sidepanel. Så du begynner med å sy sammen sidepanel til senter, og da må du finne de rette delene. Legge de rette mot rette. Og her er det noe viktig, mener jeg, med knappenåler. For her er det altså, vi har dette her flisstoffet, vi har vatten og vi har ytterstoffet. Så det er viktig at alle disse delene kommer inn i sømmen. Og hvis dere ser sånn som her, så har jo den kviltete sømmen, den holder jo på plass ned hit. Men her så har jeg bare 3 deler som flagrer. Så det er kjempeviktig for meg nå, at når jeg legger de rette mot rette, at jeg passer på at jeg ser på hver eneste knappenål jeg setter inn, så på en måte teller jeg at jeg har alle 6 lagene mine på plass. Du kan selvfølgelig også bruke klyper og klemmer og hva som helst. Jeg har funnet ut at knappenåler funker ganske bra her. Og da er det jo bare å jobbe seg jevnt og trutt oppover, og jeg oppdaget også det at med et sånt tjukt stoff, så var det ganske fordel med mye nåler. Så dette er jo et av de prosjektene jeg har brukt mest nåler i på lenge, for å være sikker på nå
at ingenting forskyver seg når jeg syr. Så jeg nåler meg oppover. Nå skal jeg se. Jeg setter nåler grovt nå, så går jeg tilbake og setter inn mellom hver som jeg setter. Her er en fallgruve, for den er helt løs. Så her må det holdes fast. Og igjen passe på at jeg får alle deler nå inn på rett sted. Sånn. Den er god. Da har jeg altså nålet fast, og dette er halve ryggen. Når det gjelder fronten, så avventer vi litt, for her begynner vi med lomme. Og da begynner vi med forstykket, ja, jeg kaller det forstykket det her, og så er det sidestykket foran, ok? Så vi begynner med forstykket, for det er her vi skal sy fast lommen. Men fordi at vi skal sy fast glidelås her også, og jeg vil ikke ha denne flagrende åpne klanten her, så det aller første jeg gjør her, og ikke minst det her lå noe helt vanvittig, hele syrommet er fullt av bøss. Så tar jeg overlokken aller først, og så bare syr jeg nedover her, for å få lukket den åpne kanten. Så syr jeg lomme, vi går gjennom det. Jeg tipser deg veldig nå om at du sjekker verdens beste sybok. Der har jeg nå flere forskjellige typer lommer, så du kan velge blant. Jeg skal vise stikklomme med glidelås i denne filmen, men jeg gjør det litt raskt, siden jeg har en veldig grundig film om det allerede. Så du syr sammen den, sammen med sidepanelet foran. Og da har du forstykket og bakstykket, halve forstykket og halve bakstykket, kan sy skuldersøm, og da har jeg sydd i ermet. Så nå skal jeg vise dere hvor langt jeg har kommet. Dette da er jakken min, sånn som den ser ut nå. Så jeg har sydd denne stikklommen her. Jeg har sydd sammen alle disse 4 delene, og satt i ermet. Det som er spesielt, det er hva jeg har gjort på innsiden. Og nå har du kanskje prøvet selv hvilken teknikk som du synes var best. Overlock, det har jeg tatt på skuldersømmen rundt ermet, fordi at jeg ville ikke ha så tjukk søm der. Og det fant jeg jo ut, det funker jo kjempebra. Så det går helt fint å gjøre det. Du kan også bruke zigzag, bruke en litt tett zigzag, sånn at ikke dette frynsete greiene driver og loer av hele tiden. Men på de sømmene som går nedover på jakken, der har jeg valgt å sy på et kantbånd. Og jeg har valgt å bruke en sånn quiltbinder. Jeg viste jo den litt tidligere. Så det jeg har gjort, jeg har klippet opp en god del stoff, sånn at jeg har det klart. Og lommen, som vi ikke snakket om, lommeposen, du kan jo enten bruke den fra mønsteret, eller så kan du bruke den som du får av meg i verdens beste sybok. Den har jeg klippet ut av dette batikkstoffet, eller bomullstoffet da. Jeg ville ikke ha en lomme som bygget så mye inni her. Jeg ville ha en nøytral lomme, og det jeg trenger plass til, det er egentlig ja, mobiltelefon og papirlommetørkler. Da er jeg dekket i løpet av høsten, tenker jeg. Greit, vi går i gang og sy det aller første vi gjør. Vi går i gang og sy. Det aller første vi gjør, det er å sy den kanten på forstykket her hvor glidelåsen skal inn, bare for å få lukket den igjen. Deretter syr vi lommen, så syr vi forstykkene sammen, bakstykkene sammen, så syr vi skuldersøm. Så faktisk kan vi sy i ermet før vi tar hele den siste sømmen på ermet. Og da har vi 2 halvdeler av jakken, eller jeg har 2 halvdeler, du har 1. Så da gjør du det samme en gang til, bare speilvendt. Så syr vi sammen hele jakken. Så begynner vi å jobbe med krage, glidelås og opplegg nede. Og på ermer. Når jeg skal overlokke denne delen, se på det her. Det er derfor. Så er det like viktig at disse 3 lagene ligger sammen hele veien.
Men jeg har ikke lyst til å klippe vekk noe av sømmålet mitt, så jeg prøver å holde meg, jeg setter faktisk den styringskanten litt inn, for jeg har lyst til å være på innsiden av kniven. Den trenger jeg ikke kutte. Hvis den kutter litt, så gjør ikke det noe. Og når jeg har et sånt boblete stoff, så liker jeg å løfte opp foten, og så får stoffet under, sånn at det ligger på en måte bra når jeg starter. Så jeg syr rett og slett bare. Og så sjekker jeg litt at det ser greit ut på baksiden. Det gjør det. Nå ser dere her at disse løkkene pitter litt på utsiden. Det har jo jeg bestemt meg for i og med at jeg ikke vil at kniven skal kutte. Det viktigste for meg nå det er å få sydd over her uten å klippe ned noe av sømmålet mitt. Grunnen til at jeg driver og børster vekk dette nå, det er at jeg ikke vil at det skal bli dratt inn igjen hvis det kommer en litt større dott her. Sånn. Da er kanten tatt. Da går vi over til lomme. Jeg har holdt forstykket opp mot kroppen, så jeg la skuldersømmen, altså skulderen her, opp på skulderen min, holdt inn 1,5 cm, og så stakk jeg hånden inn på siden for å sjekke hvor vil jeg at lommeåpningen min skal være. Så det er sånn jeg har markert hvor starten på lommen min skal være. Du må gjerne følge mønster, men jeg opplever jo at siden jeg er høy, så blir av og til lommene enten de blir litt for høye på meg. Så jeg må bare sjekke det. Så har jeg altså klippet ut det som skal være min lommepose. Og så se. Her. Dette er, ja, det er kanskje strengt sett ikke noe rett å vrenge på de. Men jeg legger med den fra meg sånn. Og så har jeg glidelåsen min på 15 cm, en sånn skikkelig solid en. Nå skal det sies at da jeg sydde glidelåsen i den andre lommen, så er vel 15 cm for meg, det er et absolutt minimum, altså. Det går greit. Men med telefon og sånn, men 20 hadde nok blitt for langt. Men greit nok, den er helt ok. Jeg skal tegne inn hvor jeg skal sy. Det er det aller enkleste. Jeg bruker hvitt merkekritt. Disse sømmene her blir skjult. Så med mindre du har et veldig lyst stoff, så kan du fint bruke en kulepenn eller noe annet tydelig. Jeg har altså 1,5 cm sømmål i siden. Så det betyr at her kommer sømmen hvor forstykket og sidestykket blir sydd sammen. Så det som skal skje med glidelåsen min, det skjer på innsiden. Dette har dere jo sett jeg forklare før i den filmen fra Verdens beste sybok, men jeg tar det en gang til. Og jeg legger linjalen min oppå for å se hvor mye av glidelåsen skal synes. 1,5. Ja. 1,5 cm vil jeg ha. Hvis jeg legger på en måte, ja, jeg tror 1,5 cm blir bra. Så i tillegg til å gå inn 1,5 der, så skal jeg inn 1,5 cm til. Skal vi se. Så jeg tegner en strek her. Og så må vi finne hvor skal vi starte å stoppe denne sømmen. Og da skal vi se. Da legger jeg jo glidelåsen på her, for det jeg vil nå, det er at vi skal ha litt plass når vi skal sy rundt etterpå. Så jeg kan ikke legge glidelåsen for langt opp, jeg kan ikke legge den for langt ned, men faktisk, hvis jeg er smart, så legger jeg den midt på. Ja, det er av og til så... Det var jo
Smart, sånn. Ja. Da kommer den jo høyere opp her siden den går på skrå, så jeg trekker den litt lenger ned enn midt på. Sånn. Og da skal altså åpningen gå fra plaststopperen der, og så opp til plaststopperen. Her oppe har vi jo plaststoppere. Opp til plaststopperen her. Så det betyr, hvis jeg igjen skal være nøyaktig da, så tar jeg linjalen min og trekker en rett linje ned. Så se, her. Og en rett linje ned her. Dette er faktisk skikkelig gøy, for dette her blir bra for hver gang. Jeg skal altså sy langs den ytterste firkanten. Så det betyr at jeg tar nå det stoffet, altså den delen som jeg skal ha lommen min på. Jeg legger den foran meg med retten opp. Og så er jo dette på så vidt retten på lommen. Den skal ned. Og jeg har markert hvor lommeåpningen skal stoppe. Så jeg legger da den streken som jeg tegnte her, kant i kant med nålen der. Og igjen da, så passer på siden det er 3 lag her nå, som vi hele tiden har med alle 3 lagene. Sånn. Og så fordeler jeg nåler nedover her, sånn at den ligger jevnt og ikke forskyver seg. Det er masse muligheter med forskyvning når vi har så tykke stoffer. Så jeg bare setter nåler nedover. Sjekk at de ligger fint, ja. Sånn. Nå skal jeg gjøre noe enda lurere. Nå skal jeg ta en nål på utsiden her. Og så skal jeg flytte den øverste nålen, sånn at den ikke er akkurat på sømmen. Så jeg setter en til her på innsiden. Og så flytter jeg den øverste her, for da kan nålene antagelig stå i hele veien når jeg syr rundt her. Vi går til symaskinen, så syr vi oss en lomme. Det som er gøy nå er at det er ikke veldig mye hokus pokus med å sy disse lommene så lenge du gjør som jeg viser. Det er lurt å sette ned stinglengden, så jeg setter ned stinglengden til 2. Jeg gjør det egentlig av 2 grunner. Det ene er at jo oftere du låser tråden i et sting her, jo bedre forankret blir det, så jo sterkere blir sømmen. Og det andre er at jeg synes det er litt lettere å sy etter streken når jeg syr med kortere sting. Fordi det er litt sånn som hvis du skal gå en sving med lange skritt eller korte skritt. Det er lettere å justere seg inn når den bare tar korte skritt. Du må gjerne feste i begynnelsen og slutten her. Et sting til. Der har vi den. Da kan jeg snu. Se der her nå, treffer jeg midt på her. Ja, jeg tror faktisk det var rett, ja. Ja da. Sånn. Da tar jeg ut mine nåler. Så sjekker jeg alltid at det ser sånn greit ut. Det gjør det. Og nå skal vi få vrengt denne lommeposen rundt og inn på innsiden. Og for å få fine hjørner her da, så må vi
kutte med saksen. Her må vi være modig. Helt ut til sømmen, men ikke gjennom. Og det skal vi gjøre på begge sider. Men her nå rikelig med stoff, mer enn hva vi trenger. Så det første jeg gjør rett og slett bare å klippe vekk, sånn at vi har sånn rett under 1 centimeter igjen. Jeg anbefaler egentlig ikke at du gjør dette ved symaskinen, for det støver. Dette vil ikke du ha ned i, men det gjør det litt lettere med filmingen. Sånn. Der. Nå har jeg klippet vekk det ekstra stoffet. Nå skal vi klippe oss inn her. Det som skjer hvis vi ikke kommer langt nok inn nå, så vi vil si at vi får krøller i hjørnet på utsiden, og de kommer vi ikke til å ikke prøve å stryke de ut. Det bare skjærer seg. Da vrenger du rundt igjen, og så klipper du litt ekstra. Så det jeg skal gjøre nå, at jeg bare bretter rundt. Bretter rundt. Ja, den var grei. Bretter og bretter. Sånn. Nå ser dere når jeg bare gjør det sånn, så blir det altså en liten tittekant av forstoff, og det vil jeg jo på ingen måte ha. Så her tar vi strykejernet og passer på at vi får dette her forstoffet godt, ikke godt på innsiden, men på innsiden sånn at det blir liggende sånn. Så ta og stryk, og så møtes vi igjen. Da har jeg strøket, det vil si jeg dampet litt og trykket strykejernet ned. Jeg gjorde det fra vrangen, og jeg gjorde det bare akkurat rundt kanten. Jeg vil jo ikke presse sammen noe av den vatten som i resten av jakken, så jeg satt bare strykejernet forsiktig ned rundt kanten for å holde dette stoffet på plass. Nå skal vi finne frem glidelåsen og sy den rundt 3 kanter. Og nå skal jo denne i teorien passe fra åpning til åpning, heldigvis. Så jeg skal sy ned der, jeg skal sy opp der, og så skal jeg sy bort der. Når jeg kommer et lite stykke nedi her, så er jeg nødt til å ta vekk glideren, for hvis ikke så kommer jeg ikke forbi med syfoten. Kanskje noen ønsker å skifte til en glidelåsfot, det går også bra. Jeg føler at stoffet er såpass tjukt at det ikke kommer i veien. Nå går jeg opp til vanlig stinglengde, så for meg er 2,5 millimeter. Og jeg har faktisk tenkt å bare holde glidelåsen på plass. Men jeg må posisjonere den riktig. Og det betyr at 1,5 centimeter inn fra kanten. Jeg tar det her borte. 1,5 centimeter inn herfra, det er sømmene. Så på dit. Så der blir den sydd sammen i siden. Og det resterende her må fordeles sånn at glidelåsen ligger midt på. Så fra der, la meg sette en nål. Du ser, 1,5. Der. Og bort til dit, så skal glidelåsen sentreres. Det vil si faktisk noe sånn. Der. Da får jeg like mye sånn bånd på hver side av glidelåsen. Jeg synes det er ganske vanskelig å sy denne glidelåsen i med nåler, så jeg prøver nå å dytte det bort, forsiktig, sånn, der. Og så setter jeg ned syfoten før noe forskyver seg. Det går selvfølgelig an å kanskje bruke noe lim eller teip på innsiden, men jeg føler at hvis du gjør dette forsiktig kontrollert, så går dette bra. Her også fester jeg, og den festingen den kommer altså ut i sømrommet og blir borte etterpå. Nå vil jeg ikke for langt ned, for det er jo ikke så mye som bånd jeg har av glidelåsen på innsiden. Men jeg må et sting eller 2 til. Sånn. Snu rundt, og nå prøver jeg bare, altså glidelåsen er jo helt løs, jeg prøver å holde den sånn at det nå er jevn avstand nedover hele.
Jeg sikter også på at stoffet ligger jevnt i syfoten. Jeg har en pitteliten åpning der, så jeg prøver å holde den jevn hele veien ned. Sånn, og så løfter jeg opp syfoten så jeg får... Nei. Så løfter jeg opp syfoten så jeg får glidd vekk den der. Og så fortsetter vi. Sånn. Snu rundt. Så legger vi den inntil. Her. Sånn. Den må ligge flatt. Så kommer jo det spennende. Har jeg klart å sy fast glidelåsen? Så du må snu rundt og ta en titt og sjekke at den er sydd fast i hele glidelåsbåndet her. Og nå, jeg skal ikke si det var flaks, for vi har jo regnet og målt totalt, så den skulle jo bli sydd fast her. Hvis den ikke er det, så har du to muligheter. Du kan ta, for denne lommeposen er jo sydd fast, så du kan ta for hånd, og så sy den fast godt oppover. Eller, ja, du har kanskje 3, sprette opp og sy på nytt, eller prøve å treffe sømmen og dytte glidelåsen på plass. Men nå er altså glidelåsen på plass, og denne her synes jeg ble skikkelig fin. Det er bare trening. Hvis du tenker at den første du syr ikke var helt topp, så er det godt mulig at det stemmer. Dette blir mye bedre med trening. Så ta og følg denne verdens beste sybok og gjør en prøve før du går på jakken. Nå skal vi sy ferdig lommeposen. Jeg trekker den litt vekk, sånn at ikke vi får så mye greier. Jeg legger lommepose nå. Nå er jo dette retten og dette vrangen, men jeg ser jo ikke noe forskjell på disse her, så det har ikke noe å si. Så jeg legger den på, sånn at den treffer seg selv. Og så setter jeg noen nåler, så det ikke forskyver seg. Og når jeg nå skal sy rundt lommeposen, så legger jeg altså den delen ned. For hvis jeg hadde begynt å krølle stoffet på baksiden her nå, for å sy rundt, så hadde dette blitt veldig mye krøller, og tingene kunne forskjøvet seg. Så legg det du skal sy, så det ligger flatt. Og da begynner vi oppi hjørnet her. Sånn. Og nå tar jeg overlokken, eller du kan ta en zigzag, og så zigzagge rundt. Da var den i orden. Nå skal vi sy på sidepanelet. Og nå gjør vi som jeg viste i sted. Ta og fest dere oppover med masse knappenåler, rette mot rette, og sjekk at alle lagene ligger riktig i forhold til hverandre. Og det betyr at når vi kommer til lommeposen, må vi passe på at denne biten av lommeposen ligger ikke inn mot glidelåsen, men ut mot stoffet. Og ytterstoffet skal ligge kant i kant med lommeposen, for vi skal sy 1,5 centimeter inn.
Det betyr at de nålene du setter nå, det er ikke sikkert de treffer glidelåsen, men det gjør ikke noe. For den skal vi holde litt på plass når vi kommer så langt. Så jeg legger det altså kant i kant med lommens forstoff. Og igjen når vi kommer opp her oppe, kjempeviktig at lommeposens, lommeposen rett og slett ligger oppover mot jakken, og ikke nedover mot glidelåsen. Så denne her lille fliken her skal oppover. Og da skal vi i gang og sy. Skal vi huske det at jeg har hatt sømmen på 1,5 centimeter. Og derfor så kan du lure på hvorfor står de og spriker. Jo, det er fordi at 1,5 centimeter inn her så treffer de akkurat. Nå er det viktig at jeg kjenner meg frem til knappenål etter hvert, så ikke jeg syr over de. Nå nærmer jeg meg lommeposen her, så jeg passer på at den ligger fra meg og opp, og ligger flatt. Sånn. Og så må vi sjekke litt hvor begynner glidelåsen. Den begynner der. Så i utgangspunktet nå så trekker jeg glideren helt ned, og holder dette stødig. Og rett. Og det kan være at vi må over her igjen etterpå, men det sjekker vi etterpå. Hvis vi begynner å sjekke nå, så krøller vi det til. Men jeg holder sømmene mitt på 1,5 centimeter. Nå setter jeg ned nålen, og så drar jeg glideren opp forbi. Her kommer lommeposen igjen. Passer på den ligger flatt. Så får vi se da, kom hele glidelåsen inn? Nei, det gjorde den ikke. Ser dere her? Den har fått for lite sømmon. Den er grei. Da må vi sy en gang til, men jeg trenger ikke sy hele. Var jeg så kneipen på sømmene? Ja, det har vært dette ikke 1,5 centimeter. Jeg markerer med nål herfra til, hvor er det den slutter da? Hit. Der må jeg lenger inn. Og det jeg gjør faktisk da bare, det er at jeg begynner litt over. Jeg trenger ikke feste da, hvis jeg begynner et godt stykke over sånn som nå. Men jeg må jo komme meg lenger inn. Og så glideren må ned. Sånn. Ut på nålen. Sånn, opp med glideren igjen. Jeg skal jo helt ned hit. Sånn. Da får vi se. Ja, nå er han inne. Og er jeg fornøyd? Jeg er egentlig fornøyd med den. Skulle den vært litt smalere der? Lurer på om jeg skal ta, ser dere det, bare akkurat derfra til dit.
så det litt mer stoff der enn der på glidelåsen. Og det ikke noe problem å gå inn og gjøre sånne justeringer. Tvert imot, det å justere jeg seg her. Nå er jeg fornøyd. Veldig bra. Den kjøper jeg. Sånne justeringer som jeg gjør nå, det er jo nettopp fordelen med å sy selv. Vi kan gå inn og fikse det vi ønsker, sånn at vi får det akkurat sånn som vi vil. Men greit, nå har jeg altså sydd sammen dette panelet foran. Jeg har jo nå en veldig rå kant inni her, og den skal jeg nå bruke denne quiltbinderen på å lukke igjen. Sånn. Så ser jeg fra toppen og ned, og da kan jeg klippe vekk akkurat det der museøret, så det ikke blir så tjukt. Sånn. Så da legger jeg stoffet inn i hjørnet der så godt som jeg kommer. Jeg bryr meg altså ikke så veldig mye om det som skjer borte med nålen, for denne her skal nå sy, men jeg bryr meg om det som skjer her. Så nå skal jeg bare sjekke at denne drar med seg stoffet, sånn i første omgang. Og så fortsetter jeg, og igjen så må jeg passe på at jeg får alle lagene nå inni her. Og det er her jeg har fokuset mitt. At alle lagene må jevnt inn helt inn i kanten. Krøllet den seg litt, hvorfor det? Sånn. Og så må jeg passe på lommen min på baksiden, da, så ikke den... Vent litt, nå gikk det bra. Ja, det gikk bra. Sånn. Nå ligger lommeposen helt flatt her under. Fortsett å passe på her. Ok, nå kjenner jeg glidåren til glidelåsene der. Det tror ikke jeg kan ha. Jeg tror jeg må rett og slett... Nei, det var den ikke. Hva er det da? Det er stopperen. Ok, for å kjøre forsiktig forbi her, for her begynner det å bli tykt. Da er jo den blitt sydd på langs hele kanten. Vi åpner igjen opp og sjekker at det ikke har krøllet til noe foran. Nei, ingenting. Det er helt supert. Nå kan du gjøre det samme. Du kan sy sammen bakstykket, altså panelet, midtpanelet med sidestykket. Og når du har gjort det og kastet over på den måten du vil, så kan du ta skuldersømmen. Sy sammen og kast over. Og når det kommer til skuldersømmen, da kommer jeg til å bruke overlockmaskinen og kaste over. Jeg har sydd sammen og kastet over skuldersømmen. Og nå holder jeg på å nåle i ermet, og det er akkurat det samme som gjelder her. Vi må passe på at alle disse stofflagene ligger akkurat sånn som de skal.
Her vil jeg normalt også sydde i egentlig en holdningstråd i ermet for å holde ermet litt inn, men i stedet for nå så driver jeg og bøyer stoffet fra ermet rundt fingeren min sånn, at det blir litt mer stoff i ermekuppelen enn i selve innsatsområdet. Sånn. Da syr jeg rett og slett rundt her, så kaster jeg over med overlock. Når jeg har gjort det, så syr jeg sømmen helt ned fra bunnen av ermet her, opp til underarmen, og ned igjen til kanten, og så kanter jeg med kantbånd. Men her også går jeg i gang med mengder med knappenåler. Så jeg gjør det, jeg syr nå først den kaster over, så nåler jeg, syr og kaster over. Jeg håper dere ser hele meg. Jeg er jo kommet skikkelig langt på jakken. Det siste jeg gjorde nå, før jeg kom her, det var at jeg sydde et kantbånd rundt hele nederste kanten på jakken. Og det har jeg tenkt å sy til på baksiden her, for hånd, når jeg skal legge opp. Jeg sier det nå, det er godt mulig at jeg tar en maskinsøm, men det må jeg vurdere. Jeg mistenker at jeg syr det til for hånd. Det som skjedde da jeg tok på meg jakken, det er at jeg ser det at ermelengden min nå, den er egentlig akkurat der som jeg ville hatt den. Men jeg har jo ikke lagt opp enda. Så det jeg skal gjøre, jeg skal først sy kragen, så skal jeg sy glidelåsen, så skal jeg igjen vurdere ermelengden, og så skal jeg rett og slett sy til en kant som jeg kan ha rundt nederst, som da går på tvers, sånn at stripene blir samme veien som kragen. Og så skal jeg fortelle hva jeg har gjort med kragen. Jeg har målt rundt hele. For meg så var det 58 cm, så jeg har tatt en bit og klippet. Denne er 60 cm lang. Jeg har tatt den ene enden, har jeg tatt og kantet. Den er varm, denne jakken. Jeg tror jeg må ta den av. Og nå skal jeg begynne å nåle den fast rundt her, rundt halsåpningen. Jeg nåler den rette mot rette. Og da er planen at når jeg skal sy glidelåsen her, så skal vi få brettet den til og rundt. Og så syr jeg fast også denne for hånd rundt halsåpningen. Det tror jeg blir veldig fint. Og da vil stripene på kragen og stripene på disse mansjettene som jeg må lage meg, de går samme veien. Så det var litt dumt at ikke jeg tenkte at jeg trengte lengre ermer. Det var jo, jeg pleier å justere det, og det har jeg glemt. Men jeg tenker at det gjør ikke noe, for jeg tror dette blir bra uansett. Så nå går jeg i gang. Fester nåler rundt kanten, overlokker halsen, så skal vi i gang på glidelåsen. Jeg sa jeg skulle overlokke her inne i halskanten, men selvfølgelig det første jeg skulle gjøre var jo å sy sammen med rettsøm. Så det har jeg nå gjort. Jeg har satt masse nåler, jeg har sydd sammen med rettsøm, og nå skal jeg overlokke, sånn at dette blir en litt flatere søm. Det er ikke viktig for meg her å kutte vekk stoff. Det er bare viktig for meg å få flatet det litt. Nå kommer jeg bort til noen veldig kraftige sømmer her, så jeg kan klippe litt av her. Det er et lite triks. For ikke snakke om her borte. Jeg har alt dette ekstra stoffet i disse kantsømmene, så jeg tar rett og slett og bare klipper vekk litt grann. Sånn, da er den blitt flat og fin.
Da skal vi rett og slett, ja, nå ser dere her, jeg sa jo det at jeg klippet denne kragen bredere enn jakkestoffet. Så før jeg begynner med glidelåsen nå, så skal jeg klippe til, sånn at denne er nøyaktig like stor som, og rett som forstykket her. For da kan jeg legge glidelåsen hele veien rett opp og ned. Jeg skal altså ha glidelåsen min oppover her. Denne halskanten skal jo til syvende og sist brettes ned og nedenfor der. Så den blir ikke lenger enn som så. Denne skal brettes inn. Ifølge mønsteret så har jeg valgt at den skal brettes inn 3 cm, men det kan være at jeg kniper den ned til 2. Det betyr at glidelåsen min skal fordeles et sted her imellom. Og det betyr at jeg fremdeles kommer til å ha et lite område da uten glidelås. Så det jeg gjør, jeg tar glidelåsen fra hverandre. For jeg skal jo da sy den fast, slik, altså glider ned. Og fordi jeg har tenkt å begynne å sy nede, så tar jeg glideren et lite stykke oppe, og så skal jeg sy. Og jeg legger den i kant her, fester med knappenåler, og så syr jeg fast. Da har jeg altså festet glidelåsen nedover med knappenåler. Jeg skal sy den fast. Det er ikke så viktig for meg å sy tett inntil tennene, men jeg opplever ofte at glidelåsfoten funker bedre enn vanlig syfot, så jeg ikke kommer i konflikt med disse delene på glidelåsen. Her er det jo en ganske hard plastbit. Jeg begynner ikke på den. Så jeg begynner heller litt nedenfor, og så rygger jeg meg tilbake. Da har jeg fått festet den. Nå hjelper det å prøve å holde arbeidet så flatt som mulig, og nå begynner dette jo, altså du sitter jo med hele jakken i fanget nå, så det begynner å bli tungt. Så du vil oppleve at hvis du ikke har noe sybord, så vil nok jakken dra seg i en eller andre retningen. Da syr du små partier av gangen, og så fører du arbeidet jevnt gjennom maskinen. Nå er jeg jo kommet til glideren min her, så jeg skal fjerne den. Sånn. Og her nå så passer jeg på at sømmene presses ned mot jakken. Og så ser dere her øverst på glidelåsen, så jeg brettet den ut av veien. Sånn. Så må jeg gå gjennom hele og sjekke at ikke den overlock-sømmen vises nedover langs her. For den skal jo gjemme seg nå. Det er planen at når jeg bretter inn her, så blir den jevnt mellom glidelåsen og der. Og det ser ut som det har funket bra hele veien. Ok, nå skal vi ta en liten jobb og feste glidelåsen på den andre siden, før vi gjør noe som helst annet. Nå setter jeg på glidelåsen her. Det er en grei måte å forsikre seg på om at dette blir riktig. Jeg trekker den inn på, og så legger jeg jakken, slik at vi ser hva jeg vil kalle de kritiske overgangene. Og det som er kritisk for meg med denne jakken, her nede kan vi alltid justere det til, men det er altså sømmen her og oppe i overgangen. Så her vil jeg ha at glidelåsen treffer på nøyaktig samme stedet. Ja, her må jeg også klippe av. Det har jeg jo ikke gjort, ser jeg. For det er kjedelig hvis du nå
sipper opp glidelåsen, og så kommer du ut i en skjevhet her. Så her ønsker vi nå at disse to sidene her skal være helt like. Da kan det være greit med et merkekritt. Jeg merker meg bort der. Det er altså der som skal treffe nøyaktig der. Jeg prøver over med nål. Sånn. Så tar jeg av denne her. Og så skal jeg gjøre et lite triks. Altså nå lå denne slik, så den skal sys fast slik. Og der hvor nålen var, skal treffe nøyaktig i den sømmen. Sånn. Så det jeg liker å gjøre da, det er at nå tar jeg på symaskinen, og så syr jeg bare akkurat der. Og så tar jeg opp glidelåsen for å sjekke at det stemmer. Og hvis det stemmer, da kan jeg sy på resten. Så la meg bare sy fast her nå, med noen sting her, og så tar vi og sjekker. Da er den sydd fra derfra til dit, og selvfølgelig så kunne jeg gjort det litt sånn old school, sånn som det egentlig skal gjøres. Jeg kunne tatt hele glidelåsen på, så kunne jeg tråklet for hånden opp og ned og i mente. Men jeg synes dette er en effektiv måte, som gjør at jeg får sjekket om dette blir bra eller ikke. Så får vi se da. Ja, og bedre enn det så tror jeg får det. Jeg er veldig fornøyd med den overgangen der. Og det betyr det da, at da kan jeg feste glidelåsen min på ordentlig. Så da gjør jeg egentlig som i sted. Jeg legger jakken foran meg. Og fester meg med nåler. Og da begynner jeg jo her oppe, hvor det var noe bra. Og fester meg ned, kant i kant. Og så gjør jeg det samme her oppe som jeg gjorde på andre siden. Jeg bretter denne bortåt til siden. Sånn. Og så syr jeg fast glidelåsen, så møtes vi igjen. Da har jeg fått sydd fast begge glidelåsene, og så vi jo øverst at dette stemmer. Nå skal jeg gjøre et lite triks her nede, før vi skal vri om og sy fast oppover. Jeg klipper av overskytende bånd. Nå har jeg regnet meg ut til at denne kanten her, den skal jeg legge opp. Så jeg skal brette opp. Hvis du nå vil at glidelåsen din skal stoppe før oppleggskanten din, så bretter du bare en mindre bit. Men konseptet blir det samme. Jeg vil at bretten min skal gå akkurat i glidelåsen. Så jeg skal brette den opp. Nå skal jeg sy en søm her. Og så skal vi vrenge rundt. La meg vise deg. Det blir mye finere hvis jeg bare viser deg. Nå skulle jeg egentlig ha sydd den veien og ned. Fordi at andre veien så er jeg redd det skal forskyve seg. Så det jeg gjør da, det er at jeg begynner litt innpå, og så rygger jeg opp. Grunnen til at jeg ikke snur det arbeidet nå, det er at det er så enormt mye boblejakke her. Sånn. Vanligvis så skråklipper vi jo disse hjørnene, men jeg kan benytte meg av at denne er helt rett nedi her nå. Og så bretter jeg meg rundt. Altså, jeg legger den på en måte inn i hjørnet, og så vrenger jeg den rundt. Og da skal jeg komme ut med et rett fint hjørne her. Se her. Var ikke det litt kult? Og på innsiden nå, så er den jo helt strøken også. Ser dere det? Så sånn skal jeg gjøre på andre siden også, og så skal jeg vise dere hva jeg har tenkt å gjøre her oppe i halsen, for det blir litt annerledes. Nei, det blir jo ikke det. Det blir akkurat det samme. Det eneste jeg skal passe på her, det er at denne skal på nedsiden av den overlocksømmen der. Fordi at jeg vil at når denne skal vrenges rundt, sånn,
så skal denne komme på nedsiden, og så kan jeg sy fast for hånd bortover. Jeg har ikke tenkt å ta dette med maskin etterpå. Så jeg gjør det samme her. Jeg finner ut hvor langt ned den skal gå. Sånn. På den første så er det ikke så nøye, men på den andre så er det jo kjempenøye, for da må de være like. Så jeg gjør det samme her. Jeg setter bare ned foten, og så rygger jeg. Så klipper jeg nå av denne her glidelåsdingsen. Den trenger jeg ikke lenger, sånn. Der. Og så gjør jeg det samme her. Jeg bretter rundt. Så her. Da blir den nå helt strøken, og så kommer denne ned på innsiden her og dekker. Nå har jeg jo tenkt å sy fast glidelåsen hele veien ned. Og da må jeg nesten begynne fra toppen, tenker jeg. Nå er det. Litt usikker på det. Jeg kunne jo begynt herfra. Sånn at jeg ikke har en søm som bare stopper der oppe. For jeg har i utgangspunktet ikke tenkt å ta den bortover langs kragen her. Jeg kan jo prøve meg på det. Jeg kan jo fremdeles bruke glidelåsfoten min, men da må jeg flytte den til andre siden. Sånn. Hvis vi begynner her da. Sånn. Så hensikten nå er at jeg skal sy glidelåsen sånn at den ligger flatt. Så jeg må treffe glidelåsbåndet her. Sånn. Så nå bare prøver jeg med fingrene å flate dette. Og sy i jevn avstand. Så må jeg sjekke på baksiden nå at jeg har fått festet glidelåsbåndene, altså glidelåsen hele veien opp. At det ikke gliper noe sted, og det har jeg klart å få til. Så da er jeg skikkelig fornøyd med den. Da gjør jeg det samme på den andre siden. Jeg må sjekke opp i halsen at den avstanden blir like stor, for det kommer vi til å se når vi trekker opp glidelåsen. Så da kan det være at jeg må justere høyden på den. Så syr jeg til for hånd denne oppe i halskanten, og jeg syr også til for hånd nede på opplegget, selv om det fint hadde gått an her, og så lagt den til, og så sydd en søm for eksempel i sømmen her. Men jeg synes at det allerede er en del sømmer her, og så har vi jo dette pusete stoffet så veldig enkelt å sy håndsøm i, så da skal jeg bare nøste den fast bortetter. Så da gjør jeg det samme på den andre siden. Og når jeg da har sydd opp og lagt opp, så er det faktisk bare denne forlengelsen av ermene mine som står igjen. Og mest sannsynlig så har ikke du det problemet, fordi at hvis du ser filmen min før du lager din jakke, så tar du og kontrollmåler de ermene før du går i gang. Vet du hva? Jeg er skikkelig imponert hvis du har vært med hele filmen frem til nå. Altså, da er det stjerne i boken til deg. Jeg kan også si det at det var en film som det har tatt meg veldig lang tid å lage. Det å sy jakken gikk jo på en smukk, men det å få filmet og få dette inn i riktig rekkefølge, det har tatt litt tid.
Så jeg håper jo fremover at jeg skal klare også å lage litt filmer som litt kortere. Altså vi kan ikke holde på med sånne timeslange filmer, det tar jo knekken på både dere og på meg. Uansett så håper jeg du synes det var et gøy prosjekt. Jeg har jo brukt jakken min nå i flere uker. Jeg superfornøyd med den. Den skikkelig digg. Jeg har ørlite grann stoff igjen, og jeg håper at jeg hadde hatt nok til å lage meg en vest. Så jeg kunne ha hengende på kontoret i tilfelle jeg blir kald i vinter. Jeg har en tendens med å stivne i skuldre og nakke hvis jeg blir for kald, og dette her stoffet jo helt nydelig. Men det forblir en annen film. Jeg blir veldig glad hvis du gir meg en tommel opp. Det betyr veldig lite for deg, og så betyr det skikkelig mye for meg. Og vi ses uansett neste søndag til ny film. Ha det bra!